Det var Sveits som vann i Melodi Grand Prix i Dublin i kveld med melodien «Ne partez pas sans moi» med Céline Dion. Norske Caroline Kryger gjorde en god innsats og kom på femteplass med melodien «For vår jord». Og her kommer sangen som gikk av med sigeren i kveld. Cherchez l'étoile, vous qui vivez sans rêve, vous héros de l'espace, au cœur plus grand que la terre, vous donnez-moi ma chance. Det var altså vinneren av årets Grand Prix. Nummer to var til Storbritannia, bare ett poeng etter Sveits, med Danmark på tredjeplass med 92 poeng, og altså Norge med femteplass med 88 poeng.